problemer med skoletermostaten at du endte opp med å modifisere slangene sånn til det passet og sette en standardtermostat. Og da begynte han å kjøle normalt uten å koke og sånn, så... De påstår at nå var Skoda blitt noe helt annet. Nå var det blitt en bil som fungerte. Men det må jo vært i forhold til de gamle. Og plutselig begynte å fungere, så begynte ting å ryke. Jeg lånte en periode i når de virkelig gamle Skoda. Jeg har ikke gjort sånne gamle Skoda, med virkelig så jeg liker balansen. Ja, det er mye bra med de når de virker. Så vinterbil nummer 1 når de virker. Men det var bare så mye som skilte på at de virker hele veien. Men det virker litt av og til. En av kulene var kulelager, og det hadde nå forvillet seg inn i dieselmotoren og nå blokkerte det. Sånn at det bygde seg opp et voldsomt trykk. Plutselig så bare spruta diesel ut i en trådhjelslang. Og det var da typisk på ferjedekket til stavangerske fra Helgesund til Stavanger. Så hele dekket på ferje var fullt i diesel. Og fortsatte å kjøre, så i det du startet på, så sprutet det enda mer diesel. Det forstod ikke hva som hadde skjedd. Jeg tenkte, ok, i hvert fall ikke verdig å så hoppe på toren. Før vi skulle kjøre i land, kort avstand fra ferjekaien opp til verkstedet noenlunde, så kjørte han rett ned. Men enda et tilfelle av dårlig legering. Det var ikke noen svensk kulelagerfabrikk til det. Men hva er det med kulelager har sånn at kulene fra kulelager kan komme inn og blokkere dieselmotoren? Så jeg har litt problem med å forstå. Grunnen til at de fikk være nøytrale, og de leverte til utlandet.